Den ultimate drømmen hadde jo vært å sette på første fløyte i et av de største orkestrene i verden, som for eksempel Berliner Filharmonien. Jeg er Maria. Og jeg er Ingrid. Vi er tvillinger, 17 år, og vi kommer fra Sandlandet. Vi har spilt brett siden vi var 20 år. Og for å komme dit vi er i dag, da, så handler det masse om målrettet øving. Vi har lagt ned ganske mange timer i øvinga vår. Så det blir hver dag, da. Rundt 3 timer. Det er absolutt en fordel, vil jeg si, å være tvillinger. Fordi når vi var små, så var det jo sånn, når den ene begynte å øke litt, så ville den andre også øke, fordi vi skulle være like gode. Sånn at jeg tror det er derfor vi holder ganske samme nivå. Vi øver jo samme hus, vi hører jo hva den andre gjør på. Stipendiet kommer til å hjelpe oss utrolig godt fremover. Blant annet med at vi kan ta timer med veldig bra flertister og lærere.